men om bil. Bilen har streiket, vet du. Nå, igjen? Igjen, ja. Køtter du nå? Det vel, ja, 10.-12. Gangen siden jeg kjøpte den. Ja, det, og det batteri igjen, ikke sant? Batteri flatt igjen. Starter ikke? Nei, jeg må bare få tauen til venteren, og så få lade opp der. Står det en hel dag. Har du sjekket sånn som viftreim og sånt? Hva kan du ha med dere? Jeg har ikke peilet, jeg vet ikke hva det for noen gang. Altså, viftreim og hvis den slapp, så får du ikke lade dynamoen ordentlig. Nei vel. Det kan være det da, hvis du har ikke sjekket det. Nei, altså, jeg har ikke greie på det der. Det er det en gammel bil? Ja, 4.8. 4.8, ja. Ja, men det er... Snart federalt. Ja, men det kan fort være, så skjønner du, at det er viftreim og. Ja, hva mener du skal gjøre med det da? Det enten så strammer du den. Stramme viftreima? Stramme viftreima, det som en operasjon. Hvordan gjør man det? Ja, det bare viser han takt til. Og du kan det? Ja, det jævlig enkelt. Du må bare ha en skiftnøkkel og ja, for eksempel et eller annet å bende med, for eksempel kuben eller noe. Ok, så da lader den, da kommer den til å lade på seg selv da? Ja, hvis du strammer, eller kan det hende at den såpass liten at du bare skal kjøpe den? Det ikke så jævlig dyrt! Så kan eventuelt så kan du bare kjøpe det. Ja. Det en smal sak. Men, så det noe du kan bidra med liksom? Hvis du sikker på bensene etterpå, så kan jeg hjelpe deg. Det har vært veldig kult, altså. Du har verktøykasse her, eller ikke? Hæ? Du har verktøykasse, du? Verktøykasse, ja. Sånn der sykkellapp og greier, altså. Ja, men vi tar den ned på bensene, så sikrer du på det der. Ja, kult. Mm. Det var det, altså.